I travle førjulstider så tar biskop Solveig Fiske seg tid til å møte TV Øst. Hun skal skrive mange julehilsener til slekt og venner, og dessuten forberede seg til de mange gudstjenester som venter. Biskop Solveig Fiske, det er ganske høytidelig å sitte i bispegården med deg sånn like inn i jula. Ja, det er i hvert fall et veldig godt hus å være til. Det er jo et, hva skal jeg si, et hus med lange tradisjoner. Og sjel. Og med sjel, ja, det er det. Hva tenker biskopen på i disse dagene her? I disse dagene før jul så tenker jeg det på mye til det sommer som mange andre gjør med å skrive ferdig julebrevet og lurer på om en får gjort det en skal. Har du fått gjort det? Nei, har ikke det. Men så er jeg ofte så gammel at jeg liksom har erfaring fra at det blir jul uansett. Og i år så har jeg ikke, og nå må jeg komme med å si noe som jeg sitter litt langt inn i seg, men i år har jeg ikke bakket ei kake. Har du ikke det? Nei, men jeg kjøpt på julemesse. Ja, men det er jo flott. Og så er det nok slik at jeg skal bake pepperkake og kromkake. Og så ei kake som heter huldakake. Og det er jeg som jeg vokser opp med, så det må jeg liksom ha for å kjenne lukta litt da. Er ordet fred et ord du tenker mye på? Ja, ordet fred tenker jeg mye på. Og jeg tenker at kirkerommet, det kan vi nærme oss med ulike utgangspunkt. Men så slår det alltid en himmel over livet. Og når du spør om dette med fred akkurat nå, så må jeg si at jeg tenker på asylbarna. Ja. Og jeg er opptatt av at det må være julefred for asylbarna. Jeg er jo kjent med at det arbeides med et nytt regelverk i forhold til hvordan en skal håndtere asylbarna sin situasjon. Og jeg tenker at da må det være pause nå i forhold til utsending, slik at lokalmiljø, skoler og de det gjelder aller mest asylbarna kan få feire jul med julefred. Tror du folk innan det travle, hektiske kjøpetida vår tenker over slike ting? Jeg tror det. Ja. Jeg tror at det er mange som er opptatt av å gjøre godt for andre. Og jeg tenker at julegaver er også et slikt uttrykk. Jeg tenker at når vi gir hverandre en julehilsen, så bekrefter vi, ja, jeg bryr meg om det. Og så kan du begynne etterpå å snakke noe om kjøpepress, for at jeg synes at vi skal besinne oss i forhold til hvilket nivå vi synes vi må legge oss på. Hva er dine julegaver? Ja, i år så er det jo ikke så unaturlig for meg å gi bort den nye salmeboka da. Ja. Den gir jeg bort til noen. Ja. For det, den er jo ny fra første søndag i advent. Ja. Der har du fått til at Alf Prøysen er med. Ja, det er akkurat det, skjønner du. Det er så fint. Nå står julekveldsvisa i salmeboka. Hadde du trodd det for noen år siden? Nei, egentlig ikke. Og ja, på den andre siden, for den har jo sunnet seg inn i Norge. Og i Hamar bispedømme er den jo helt selvsagt. Men du, det med å være biskop og ha ansvar for så mye som du har, får du tid til midt oppi alt å være deg selv? Ja, jeg tror da det. Og så ener jo seg selv når han er i arbeid. Ja. Men liksom sånn, hva gjør du når du ikke er biskopen? Ja, når ikke er biskopen, hva gjør jeg da? Før så sa jeg at når jeg hadde barn som bodde hjemme, så sa jeg at jeg hadde en hobby, og det var å vaske klær. Og jeg vet ikke om jeg kan si at jeg har noen hobby, men jeg er glad til å lese, og er glad til å være sammen med venner. Jeg er glad til å være ute. Så, ja. Og selvsagt familien. Og så er jeg borte mormor, skjønner du? Ja, det har jeg da sett. Ja. Nydelig unge. Er ikke det en kjempeopplevelse? Det er bare så rart å plutselig være mormor. Du, vi går inn i et nytt år. Hva er dine ønsker for det nye året? Ja, mine ønsker for det nye året er jo selvsagt fred og rettferdighet. Og da har jeg lyst til å nevne særlig Midtøsten og
selvsagt Palestina og også Syria. Men når jeg løfter frem dem, så det ikke minst fordi at vi har en vennskapsrelasjon til kirka I Syria. Og det gjorde så sterkt inntrykk på meg etter 22. juli 2011. En av de første helsingene vi fikk, det var nettopp fra biskopen som vi da har kontakt med I Syria. Midt I alt som det står til selv, så tenker de på oss. Du har funnet litt I salmeboka som du har lyst til å lese for oss. Det står vel for dine juleønsker og nyttårsønsker, Solveig? Det det. Og jeg vil ønske alle en god jul og alt godt inn mot det nye året. Og jeg tenker at det viktig at vi tar godt vare på hverandre, både lokalt og videre utover. Og da det et bittelite vers som jeg har lyst til å lese, som slik. Solbarn, jordbarn, bak din tynne hud, stråler mot oss kjærlighet fra Gud. Hør oss, se oss, stjernebarn, stig ned, så jordens barn I alle land finner julens fred.